Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei, og velkommen til en Learn Fundamentals i hybride arbeidsmetoder. Gjesten min i dag Nils Brede Moen, som jeg skal introdusere veldig snart. Først vil jeg bare si to ord om serien. Vi deler dette kurset inn i fire episoder på 30 minutter hver. Den første delen en introduksjon til tema hybride arbeidsmetoder, med fokus på forskningen som ligger bak. Den andre delen noen eksempler som vil hjelpe oss å forstå konseptene bedre. Den tredje verktøy, og til slutt så vil vi gjøre en liten workshop hvor Nils hjelper meg å navigere det nye hybride arbeidslivet som en leder for en liten bedrift. Flere forskere og fagfolk på feltet tror det hybride arbeidsmarkedet har kommet for å bli, og vi må være villige til å tilpasse virksomhetens vaner for å holde oss oppe med konkurrentene og fremtidige samarbeidspartnere. Dagens gjest altså Nils Brede Moe, som sjefsforsker ved SINTEF Digital. Nils, jeg skal ikke si så veldig mye om deg. Jeg skal be deg introdusere deg selv veldig kort. Og si på noen 2-3 minutter både hvem du men også hva det som gjør deg annerledes. Vi har veldig lyst til å se personen bak bildet og stemmen. Tusen takk for det. Jo, jeg da Nils Brede Moe og jobber på SINTEF i Trondheim og har forsket på dette med team og samarbeid i veldig mange år, og så har vi gjort det fulgt masse norske selskaper som har på en måte jobbet over hele verden, og da har vi sett på veldig mye av dette med virtuelle team og gjort i mange år, og så fikk vi da muligheten alle flyttet hjem og se hvordan dette fungerer i praksis, dette med å sitte på hjemmekontor eller delvis en hybrid tilværelse. Så det liksom det jeg interessert i som forsker, og så meg som person, og så jeg veldig interessert i, alltid vært interessert i team, og spesielt fordi at jeg har spilt mye håndball. Det kanskje det som, det der det startet, tror jeg. Team, og så blir alt digitalt. Tror du, hvis vi bare starter der, tror du at teamdynamikken skades veldig av det digitale? Det vanskeligere, det mer utfordrende, men i vår forskning så har vi alltid sett at det noen digitale team som har vært mye bedre enn de fysiske. Så det ikke gitt at du får et bedre team med å være fysisk sammen. Så det noen andre ting som egentlig spiller inn som sannsynligvis viktigere. Men vi ser at det må jobbes mer når du bare digital. Mer med å skape gode team. Veldig spennende. Nils, i denne første delen, forresten, før vi går videre, jeg vil gjerne at du sier 2-3 ord om SINTEF. Det en institusjon jeg har et enormt stort hjerte for. Ja, så egentlig så har jeg faktisk to jobber da. Jeg jobber på SINTEF som forsker, og der jobber vi med oppdragsforskning, sånn at vi snakker med industrien, og de har et problem, og det har vi lyst til å være med å løse. Og så jobber vi da gjerne i prosjekter som varer sånn 4-5 år, for at det vanskelige problemstillinger. Og vi har jobbet for eksempel veldig mye med nye arbeidsmetoder, og da plukket vi opp dette som heter Agile for 20 år siden. Vi så at det dette med autonome team og sånn, dette kjempeinteressant for norsk industri, og det passer godt med norsk modellen. Og da vil vi typisk hjelpe bedrifter med å finne ut av hvordan det skal gjøres på en norsk måte. Det sånn typisk problemstilling. Og så i tillegg til at jeg jobber på SINTEF, så har jeg også en bistilling på Blekinge i Sverige, som gjør at jeg kan jobbe med firmaer som Spotify og Ericsson. Og så spennende! For Spotify var en av de som jeg hadde på lista mi i forhold til å drodle litt med deg om det nye arbeidslivet og de nye arbeidsmetodene. Og nå skal jeg fortelle deg om et spesielt sitat som jeg tenker på, og så trenger ikke vi gå i dybde der nå. Men jeg var og besøkte Spotify oktober før pandemien slo til, så det må være da oktober for litt over 2 år siden. Og vi snakket med blant annet han som var ansvarlig for utvikling av Spotify, innovasjon, utvikling og sånt. Og jeg spurte om HR, og hvordan, altså med den veksten de har, hvordan i all verden klarer de å skaffe nok talenter? Og så sier han at problemet ikke å skaffe nok talenter, problemet å bli kvitt dem. Og så spør jeg,
Hva er det? Nei, sier han at jobbinnholdet som du blir ansatt for å gjøre, endrer seg så fort og så aggressivt i en bedrift som vokser, sånn som Spotify gjør, at innen 2 år så leverer du på noe helt annet enn det du opprinnelig ble ansatt for å gjøre. Og hvis ikke du har utviklet deg, ikke sant, så er du ikke lenger riktig for den jobben. Og dette var HR-floken som vi prøvde å løse. Ikke sant? Hvordan utvikler du dine ansatte fort nok? Mm. Og så er dette her sikkert enda mer komplekst og komplisert når alle begynner å jobbe i hvert sitt hjem, og du må ha avstandsledelse og masse sånn digital administrasjon på toppen av alt det som er vanskelig å samkjøre i sånn eksponensiell vekst. Mm. Vi kommer tilbake til hva dette her gjør med HR, ja. Men premisset er vel at HR og arbeidsmetoder og i det hele tatt bedriftsutvikling og ledelse er under grunnleggende endring nå. Ja, jeg tenker både det, men så er det kanskje ikke det likevel. Vi jobber litt med sånn kompetanseprofiler på Spotify, og mitt gir sånn råd på hvilken type kompetanse skal folk ha. Det er egentlig 2 ting da. Jeg har sett på det ene er at det er viktig at de er der lenge, i hvert fall når du skalerer, fordi at når du skal ansette nye folk, så må de kunne jobbe med eksperter, og hvis eksperten ikke er der, så får du ikke det nye opp i fart. Det var et kjempeproblem som blant annet Spotify har sett på når de har skalert fort opp. Og så er det spørsmålet om hvilken type kompetanse skal de ha, og så er det, kommer det an på hva du skal gjøre. Men vi har vel landet på at man skal prøve å få til det vi kaller, snakker om som T-kompetanse. Du må både ha bredde, men du må dybde. Du må være veldig god på en ting. Når du skal løse kompliserte problemer, så må du ha ekspertkompetanse. Og uten et dybden, så er du ikke, så sliter du, vil du slite med å kunne forstå hvordan du løser et problem. Altså, du trenger den dybden og dybdeforståelsen i et eller annet område. Det er viktigere enn at det er et område enn at det er en spesiell ting. Og først da er du i stand til å kunne være med på komplisert problemløsning. Da. Og derfor tenker de at T-kompetanse er noe som de tenker passer for seg. Da. Ja. Tilbake til da, det nye nå. Og ja. Vi har overskrift rundt hybride arbeidsmetoder. Men det er 2 store, nesten sånne klimaendringer i strategi og i ledelse nå. Det ene er alt det som har vært drevet de siste 10 år i hvert fall, av alt det digitale og eksponensiell utvikling innenfor digitale verktøy, kommunikasjon, tilgang til data og så videre, og ikke minst kostnader ved å lage en digital infrastruktur som strekker seg utenfor kontoret. Mm. Og det andre er pandemien, som har drevet ting i samme retning, men med negative på en måte, krefter, hvor det plutselig ble veldig vanskelig å bruke tradisjonelle arbeidsmetoder og arbeidsinfrastruktur på kontor. Og det er egentlig første spørsmålet mitt, dette med hjemmekontor. Det er diskusjoner, er det egentlig noe nytt, eller er det ikke det? Hva tenker du? Nei, det er jo ikke noe nytt. Det var jo blant annet så var det en del forskning på 70-80-tallet i USA, som på en måte hadde tidlige resultater på hvor de testet ut dette med hjemmekontor. Så absolutt ikke noe nytt. Motivasjonen da var typisk hvis man bodde i en stor amerikansk by og ville spare tid og penger og være med sammen med familien, så gjorde man forsøk da, på det å jobbe hjemme. Og der har man masse resultater fra egentlig den type forskning da, og eksperimentering. Og der var det var veldig mye damer, kvinner som var hjemme. Og da så man jo også at det var litt uheldig, for at de som da jobbet med hjemme fikk mindre muligheter og mindre interessante oppgaver, så det hadde sånn tydelig negativ effekt, da, selv om man fikk bedre balanse i livet. Så det en type forskning, og så snakket jeg litt om det i sted, at en del selskaper er vant til å ha talenter, jobbe over hele verden egentlig, sånn som Spotify, de er over i USA, England og Sverige for eksempel, og da jobber man ofte i tverrfaglig distribuerte eller virtuelle team da, som vi snakker om. Og sånn er det mange selskaper som gjør, og i noen tilfeller så er det kanskje bare en person et sted, og kanskje den personen også sitter hjemme. Så dette har man da holdt på med
i kanskje de siste 20 årene, så dette en vanlig arbeidsform. Og så siste tingen at det en del, faktisk en del selskaper som lenge, spesielt amerikanske, har vært kun remote. Altså det kun har ikke hatt et eget kontor. Vi har bare hatt folk som har jobbet fra hvor som helst i verden. Så dette men der har vi vært litt sånn, dette har vi ikke hatt så mye av i Norge. Der ligger nok andre land litt foran oss da. Men litt sånn populistisk sagt, så ingenting nytt under sola. Nei. Det godt mulig at det har sittet folk i gamle Egypt og drømt om hjemmekontor, mens de drev og tegnet hieroglyfer i pyramider. Men likevel, ikke sant? Mm. Det noen kvantitative endringer som til slutt leder til kvalitative endringer i hva du kan gjennomføre hjemmefra, for eksempel for alle kunnskapsarbeidere, og det har mye med infrastruktur å gjøre. Så det har skjedd noe bare de siste 2-3 år, hvor båndbredde ble såpass bra at det å ha digitale videomøter ble ikke noe problematisk. Ikke sant? Digital ID og evne til å sikkert aksessere dokumenter, kontrollere alt som i skien, tilgjengelig overalt fra. Alt dette her relativt nye teknologiske bidrag da, til måten vi jobber på. Og det vi ser med industrielle revolusjoner, at teknologien skaper mulighet for nye produksjonsmodeller. Dette leder umiddelbart til en ny tenkning rundt organisasjonsstrukturer og teori, også økonomiske modeller og så videre. Så det har skjedd noe her med infrastruktur som har gjort dette her endelig kanskje mer effektivt enn å være på kontoret. Mm, det absolutt. Jeg tenker på altså, du spurte om hva forskjellen. Jeg må bare kommentere kort på det, og det at i de tidligere forskningene så jo alt frivillig. Man kan få lov til å velge selv, mens nå har det ikke vært et eget valg. Det betyr at alle må. Og det har jo satt, altså selv om man ikke kanskje oppe og går teknologisk eller ikke har vært det, så har man måttet, og det er klart det har skapt noen nye utfordringer da. Men jeg helt enig, det er jo, vi kanskje litt heldige da, på en måte at vi har noe bedre teknologi enn det vi hadde for noen år siden. Og ikke bare har vi fått et enormt kompetanseløft da, på det å bruke den type teknologi, for det har jo kanskje vært det vanskeligste før. Over natta nå så kunne plutselig klart det hele selskaper å bruke Teams og videomøter, mens det samme selskapet hadde holdt på et halvt år med å prøve å lære opp folk. Sånn at her ble man tvunget ut i det, og det har funket da. Og det tenker jeg det viser jo at hvis vi får på en måte motivert folk, og man har riktig teknologi, så om man har folk får lov til å finne ut av det, så fungerer det veldig godt da. Og det bringer med seg noen positive effekter og noen negative effekter, og det der jeg har lyst til å høre deg litt på nyere forskning. Ikke sant? Mm. Altså, dere forsker veldig sånn lean og agile nå, for vi har ikke 10 år å vente på disse effektene, både på ledelse, på resultater, på folks utvikling og så videre. Vi må på en måte melke data hver dag. Men det viser seg at, veldig sånn overordnet, mitt inntrykk fra det jeg har hørt, er at konklusjonen er at vi kan være mer effektive i et sånt hybrid arbeidsliv, men at det sosiale og det kreative skades da, hvis ikke vi har noen gode mekanismer. Hva har man klart å forske seg frem til? Ja, exakt. Dette er det mange snakker om. Det er veldig bra tematikk, og for det er så mange som på en måte tenker på akkurat de spørsmålene der. Vi hadde jo veldig lyst til å finne ut av hvordan går det med produktiviteten, for det var det mange ledere som var opptatt av det. Og den har vi sett at de norske firmaene og de nordiske selskapene så har det gått veldig bra. Stort sett så opplever folk bedre produktivitet. Og så hadde vi lyst til å se på hvorfor det. Og da er det veldig tydelig at det er dette med at man får konsentrert seg bedre, få mer ro, mindre avbrudd, det er viktig for å kunne få gjort jobben sin. Da. Og det er det mange som er kjent på nå, at plutselig så flyttet man hjem, og så fikk man ro. Og dette er nok kanskje i selskapet hvor man kanskje har sittet for tett da, i åpent landskap, så
her ser vi da effekten av å kunne beskytte seg litt mer, styre arbeidshverdagen sitt litt mer og få tid til å jobbe med oppgavene sine. Og så vet vi at fra annen forskning at et avbrudd krever jo gjerne at det tar det ofte 15, kanskje 15 minutter å komme tilbake. Og får du avbrudd hele tiden, så var man plutselig ikke så veldig produktiv på jobben, og nå plutselig fikk man muligheten til å beskytte seg mer. Så det forklarer produktivitet. Og så ikke sant, mindre stress da, det at du på en måte bruker mindre reisetid som du kan bruke på jobben eller hjemme. Det gir bedre balanse i livet, og når man har bedre balanse, mindre stress, så gjør man også, har man det bedre på jobben. Og så er det dette med, dette som du sa, innovasjon, er det bedre eller dårligere på hjemmekontoret, dette med kreativitet og sånn. Og der er det ikke noe klart svar der heller. Typisk noen som vi har intervjuet som sier at vet du hva, våre innovasjonsmøter, der ramlet folk inn i møtene, ustrukturert, alle bare diskuterte gjerne sin egen agenda. Nå møter vi forberedt, vi trenger mye mer struktur i det digitale, og nå får vi faktisk bestemt noe og gjort noe. Så er det et sånt type funn, og så har vi de andre som sier at det er vanskelig med innovasjons- og vanskelig å løse vanskelige oppgaver, fordi det blir for mye struktur. Så det kommer an på. Du kan få begge deler egentlig, litt avhengig av hvem som skal jobbe sammen med, om det er nye folk, eller folk som kjenner hverandre. Altså kjenner hverandre godt, har godt nettverk, så fungerer det utmerket digitalt. Er det nye folk, så vet jeg at det er vanskeligere. Så det kommer veldig an på kontekst. Men du kan få begge deler, hvis du er litt bevisst. Både gode, digitale, innovative workshopper, og gode som er digitale eller fysiske. Så vi skal sette pris på den nuvunne effektiviteten, blant annet fordi det har gitt oss en mulighet til å jobbe fokusert og uten alt for mye stressfaktorer. Jeg må innrømme selv at nå når ting begynte å kjøres fysisk, ja, det er utrolig hyggelig å møtes endelig. Men jeg fikk gjort halvparten så mye som jeg fikk gjort før jeg måtte gå til de møtene, ikke sant? Fordi det er så stor tidskostnad i å forflytte seg. Og jeg tror at vi kommer til å tenke litt mer bevisst på liksom, verdi versus kostnad på tiden vår. Da. Men det sosiale og det innovative, vi har snakket om det innovative nå, at det må... Det må utvikles, det må jobbes med, det må vernes i bedrifter, og der sier du det er forskjellig for hver bedrift. Og så er det sosiale også, som er en veldig viktig del av alle jobber. Hva slags resultater ser man der? Der ser vi at mange forklarer at de har blitt faktisk nærmere de jobber tett sammen med. Fordi at de har hatt mye mer interaksjon, de har vært med hjem til folk. Hvis folk har sett katter, hunder, familiemedlemmer og oppussingsobjekter, så man har kommet faktisk litt nærmere, da, snakker man om i de gruppene man har jobbet mest i. Men så blir det jo da, men det er svakere med de man vanligvis ikke treffer. Så du kan si at kanskje teamet og gruppa har blitt sterkere, mens på tvers av bedriften så er det kanskje litt svakere da. Men så er dette varierer igjen da, og de teamene som ikke fungerer, så, og folk har sittet alene, så har det vært vondt, vanskelig. Opp til i våre tall så er det liksom fra 10-20%, eller 10-18 er vel kanskje mer riktig å si. Så har følt seg isolert da, alene. Så vi vet at mange gjør det, og spesielt kanskje de yngre. Har nok følt mer på det enn eldre etablerte arbeidstakere. Igjen tilbake til dette med nettverk. Har du et sterkt nettverk, så fungerer det som regel like godt digitalt som fysisk, selv om du mangler den sosiale biten. Men de yngre nyansatte har ofte ikke det nettverket. Det er et mindre nettverk, og er da ofte i kontakt med færre folk også. Og så er det masse forsøk da på yoga eller øl eller noe sånt, og så vet vi at det fungerer. Det er fint for mange, absolutt, men ikke for alle. Hvis du har for eksempel en arbeidshverdag med masse møter hele dagen, så orker du ikke å sitte på Teams og drikke øl. Det er en typisk greie. Så det svekkes jo. Det sosiale svekkes jo litt, fordi at det passer ikke for alle. Digitalt sosiale, det passer ikke for alle.
Jeg har lyst til å spørre deg også litt grann om HMS. Jeg et eksempel på noen som veldig dårlig på hjemme HMS. Begynner å jobbe veldig tidlig, sitter foran skjermen uten pauser og uten mat. Ikke bra for ryggen, ikke bra for hodet, ikke bra for helsa for øvrig. Og blir alt for lett fristet til å parallellkjøre. Gjøre to ting av gangen eller noe sånt. Det noe der hvor man kunne gitt noe guidance til folk om hvordan skal du ha et sunt arbeidsliv hjemme? Ja, ikke sant? Der det, ser vi at du skulle gjerne hatt en sjef, tror jeg, der, som følte deg opp. Vi ser det at de lederne som på en måte tett på medarbeiderne sine, de fanger opp når dette ikke bra, ikke sunt. Og så har man dialog, og det ikke alle som klarer helt å finne sin rytme, og så det avhengig av hva andre gjør i tillegg. Sånn at det at de har en leder som tett på, og har dialog rundt disse tingene, det vet jeg viktig. Og så ser vi viktigheten av rutiner, da. Det å skaffe seg sine egne rutiner, og der ser vi at de som på en måte har på en måte merket at dette veldig vanskelig. Da. De har brukt mye tid på å skaffe seg sine egne rutiner, og det kan være alt fra at du, hos noen så det å legge et pledd over maskinen når dagen ferdig, ha et annet rom, passe på at man ikke starter for tidlig, ikke logger seg på til. Altså, det finnes masse ting, da, avhengig av hva som bra for deg egentlig. Så man må reflektere litt, da. Hva det som, hvilke typer rutiner passer for meg? Når det bra for meg å ha møtefri? Når det bra for meg å logge meg av? Når jeg ferdig? Og så snakke om disse tingene med andre. Det ser vi kjempeviktig. For at folk misforstår. Vi ser jo det at, som et eksempel, da, en bedrift er fullt, så de i India og i Sverige. Og inderne var logga på hele tiden, og svenskene ser at de logga på og tror da at inderne egentlig sitter og jobber og tilgjengelige, og de ønsker å være tilgjengelige, men det det egentlig ikke. Men de følte at de måtte være det, og da plutselig så skaper du et system hvor inderne jobber hele tiden, hele døgnet, og blir slitne og funker ikke, mens svenskene ikke skjønner helt hva som foregår, da, fordi de ikke snakker sammen. Ja, men det du sier at det skal være noen rammer rundt dette med rutiner og rytmer, og så skal man individualisere dem, fordi vi veldig forskjellige, og det ikke nødvendigvis sånn at en ting fungerer for alle sammen. Og samtidig, hvordan unngår man da at det blir for mye anarki, at det blir litt sånn hver mann sin høne i forhold til hjemmekontor? Jeg tror at det viktigste der at man snakker sammen med de man jobber sammen med. Altså, det de som de jobber sammen med, det de som har en praksis, det de som skal løse oppgaven sammen, og da må man diskutere det der egentlig. Og der ser vi at når man først diskuterer det, reflekterer sammen, så finner man veldig gode løsninger. Og da får man også litt forståelse for hverandre, for det kanskje ofte der det svikter, da, at vi sitter og antar om andre som ikke ser. Og det mye lettere å anta feil ting når vi ikke ser folk, som i det digitale. Derfor så det utrolig viktig at vi har diskusjoner og har tid til å reflektere sammen, da. Gjerne i noe vi kaller retrospektiv eller læringsmøter. At du setter av tid til det. Ja. Ok, men da har jeg egentlig lyst til å høre deg først på hvor stor andel av befolkningen ønsker en sånn hybrid arbeidsplass. Hva ser vi der nå? Dette en ting folk flest setter pris på, eller? Når vi spør folk, så det veldig tydelig at alle vil ha fleksibilitet. Selv de som vil være mest på kontoret ønsker en viss fleksibilitet. Så ønsker folk veldig forskjellig. Det sånn typisk sånn 3-4%, eller fra 3-10 da, i noen bedrifter ønsker å være nesten bare på kontoret. Og så det vel kanskje en 3-4% som ønsker å bare være hjemme. Veldig få. Og så har du alt mellom der, da. Men hvis du ser liksom på over mange bedrifter, i hvert fall av de vi følger, og hva folk da ønsker, så ser vi at de fleste vil være flest dager på kontoret. Men alle ønsker fleksibilitet. Gjerne 2-3 dager i snitt på kontoret, det det de fleste ønsker. Men det litt avhengig av aldersgruppe, lokasjon og så videre. Vi ser at i store byer så ønsker folk mer hjemmekontor. Og da ser vi også på de internasjonale store byene, altså de byene som her utenfor Norge. Oslo en liten by, tenker jeg. Men også det forskjell mellom Oslo og Trondheim. Man ønsker mer hjemmekontor i Oslo enn i Trondheim. Og dette har nok mye med reisevei å gjøre.
Så avhengig av på E18 og pendletid og sånt. Ikke sant? Og så det en del som har flyttet ut da, til Fredrikstad, for eksempel, eller Tønsberg, og fått har reisevei. Og de som hadde den reiseveien før, de merker jo nå at de har ikke lyst til å begynne å pendle inn til byen igjen hver dag. Det synes jeg meningsløst. Vi snakker om fleksibilitet, men det dreier seg da om fleksibilitet til å velge om du skal være hjemme eller på kontoret. Mm-hmm. Så dreier det seg kanskje litt om fleksibilitet også på kjernetid, for eksempel på kontoret, hvilke verktøy du bruker. Altså det ganske mye som etter hvert kan bli fleksibelt. Mm. Ja, og noen har jo da skjøvet litt på arbeidstid. Det vet vi vanskelig. Og det har vi jo sett når vi har forsket på for eksempel kinesiske team som samarbeider med norske team. Det forskjellige tidszoner. Det egentlig akkurat det samme som skjer da hvis man begynner å skyve for mye på tiden, at man jobber asynkront. Men noen ganger så kan det være fornuftig hvis det skjer et eller annet, du har et eller annet opplegg eller sånt, at du må kanskje skyve litt på da, syke barn. Så kanskje du, og du må levere dagen etter, så vil folk jobbe på kvelden da. Vet vi. Men dette med at du får så fleksibilitet på så mange ting på verktøy, på kanskje litt på arbeidstid og hvor folk jobber fra, gjør at dette veldig komplisert. Og derfor så kan man ikke lage, tror vi da, veldig detaljerte kjøreregler for hvordan dette skal gjøres. For dette må løses i gruppa. Og så er det sånn at ting endrer seg også over tid. Det har noe med du får nye folk, folk skifter livsfase, man gjør andre typer oppgaver, så det vil ofte endre seg gjennom året i tillegg. Det gjør det enda viktigere på en måte å reflektere da, over hva som passer for oss som gruppe. Og så må man tenke på at hvis man bare optimaliserer for enkeltpersonen, så får du, altså man kan tenke seg at individets behov er viktig, og at man gjør avtaler for hvert individ som er perfekt for den ene personen. Det blir egentlig akkurat som et fotballlag egentlig, at hvor du får liksom, optimalisert for masse enkeltspillere. Det skaper ikke et godt lag. Da må man ta hensyn til hverandre og finne ut av hva som er bra for oss som gruppe. Da. Det er egentlig det som er viktigst når man får så mye fleksibilitet. Men det du sier da er at det bør være noen grupperegler som da man har kommet opp til gjennom en slags både gruppedemokrati, men også noen ledelsesføringer. Vi kommer til ledelse nå, men at det bør gis noe rom, kanskje det er 80-20 eller noe sånt, hvor 20% går på at okay, det er noen individuelle tilpassninger, og du kan velge om det er 2 eller 3 dager, eller du kan velge hvilke dager, eller, men at ikke det kan bli, vi kan ikke skape system hvis det blir full anarki på kjøreregler på kontoret, fordi det påvirker kulturen. Ja. Så da har man ulike perspektiver. Da. Lederen ser kanskje andre ting enn medarbeiderne, og de ser behov for å jobbe på tvers og så videre. Derfor så må man diskutere og finne ut av det, og så tenker jeg at det er viktigst å ikke bruke så alt for mye tid på å diskutere. Det er viktigere å komme i gang og teste ut noe. Vi er veldig glad i å sitte og snakke om hvor vanskelig ting er og hvor problematisk det kan bli og sånn, og så skal vi finne denne riktige løsningen. Men den finnes ikke, den finner vi ikke før vi begynner å teste ut. Så det er viktigere å komme i gang med noe, så ser vi hva fungerer her, hva fungerer ikke, og hvorfor fungerer det, og hvorfor fungerer det ikke for oss. Og så kan man fortsette å utvikle sin felles praksis. Nå ble jeg nettopp overbevist om at det er dette vi skal gjøre. Denne ideen med å komme i gang med å teste, for det er så ukjent, vi vet ikke, det finnes ikke nok forskningsdata og ledelsesteori ennå, men vi prøver oss med noe som vi tror vil funke, utifra noen prinsipper som man ser fungerer, og så jobber vi med disse, om det er sandkasser. Man trenger kanskje ikke dra hele bedriften på en samme reise, man kunne kanskje eksperimentert litt avdelingsvis, eller har du noen råd der om hvordan skal man teste ting? Jeg tenker at det er så lavt som mulig egentlig, altså teste i team, teste i grupper som jobber sammen, og så ser vi hvordan fungerer det. Gjør det så lavt som mulig, for det er avhengig av oppgaven du skal løse og folka som er der, og det er forskjellig. Hadde en bedrift, hvis alle bedriftene hadde gjort den samme oppgaven, så kunne du ha funnet helt like retningslinjer. Og hvis du ikke driver med innovasjon, kunne funnet riktig akkurat de samme retningslinjene for alle, men så lenge man gjør forskjellige oppgaver og man innoverer, som betyr at du også må eksperimentere med måten du innoverer på, så må man teste ut veldig
lavt da, i organisasjonen. Du, jeg har lyst til å høre deg litt om ledelse også. Hvis vi bruker fem minutter nå på... det noe spesielt med Norge og tillitsledelse, tror jeg. Det en fordel i disse tider, og hvilket råd har du til ledere i denne nye hybride arbeidsmodellen? Vi har sett på dette med produktivitet, og så har vi sammenlignet oss med andre land, og vi ser at Norge og Norden gjør det bedre. Og vi tror at det har noe med tillit å gjøre, at vi vant til dette med å gi folk ansvar, autonomi, bestemme selv, ikke de med masse rapportering, men gi folk retning, og så la de få lov til å så løse oppgaven selv. Da. Og vi tror at de lederne som har gjort det, har nok hatt det lettere enn de som har drevet med masse oppfølging. Det ser vi i våre data. Så tillit, jeg tror vi en kjempeviktig faktor her, at man stoler på folk. Men så tillit, og det har vi jo gjort nå, nå har vi stolt på folk fordi vi måtte, og så vet vi at fra vår forskning at tillit tar kjempelang tid å bygge opp, og så tar det 2 minutter å rive ned. Sånn at hvis man plutselig ikke, man begynner å overvåke eller kontrollere, så mister man tilliten, for det tillit går begge veier. Og de som i en team eller gruppe og merker at en leder begynner å overvåke sjekke, så mister de tilliten til sin leder. Og da faller det sammen. Og da går også produktiviteten kraftig ned og trivsel ikke minst. Denne ledelsen hvor man delegerer oppgaver uten å se folk over skulderen, snakke med folk hver dag, av og til ser du ikke noen, kanskje på en hel uke eller flere uker, det forutsetter at man veldig god på å formidle retning, og at man gir folk verktøy til å sjekke underveis om de på riktig vei. Finns det noen modeller som hjelper lederne på vei med sånn tillitsledelse? Jeg tenker det en sånn modell som heter... tight, loose, tight, hvor du på en måte prøver å være tydelig på hvor du skal, retning, som du snakket om, og så skal man, det skal man være tight på som leder, og så skal man loose på hvordan du gjør oppgaven, og så skal man være tight igjen på oppfølging. Det tror jeg en god modell, for det gir autonomi, og det gir mulighet til å la folk få finne ut selv hvordan det skal gjøres. Dessverre så det ofte sånn at det omvendt, vi ser at ledere de uklare på mål, og da kompenserer det med å følge opp og styre hvordan folk løser oppgaven, og så det uklare på oppfølging, så blir det akkurat motsatt, og det funker jo ikke. Nei, nei. Veldig spennende. Jeg tror kanskje vi prøver å stoppe der. Jeg hadde lyst til å bruke også tid på 2 andre ting som du snakker så spennende om, og dette her liksom, ok, men hva fungerer best på et hjemmekontor? Hva fungerer best på et felleskontor? Og litt mer på ledelse også, i forhold til hvordan kan lederne lede når de ikke selv vet hvor de skal egentlig i disse eksponensielle tider. Men vi kommer tilbake til begge tema i vår neste leksjon, hvor vi kommer til å snakke om det ganske konkret med eksempler. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.